Du ser jo, ta perspektivmeldingen. Det er jo et langt dokument. Jeg satt og leste det i går. Sånn, det er sånn jeg gjør på fritida nå da. Mm. Og bare lese gjennom det, men det er jo et langt dokument. Ikke veldig vanskelig å lese, men det er, liksom, det er en mye tall og statistikk og ganske tørt. Men når det blir lagt frem, så er jo liksom kommentatorene og meningene og alt sammen er jo ute før noen egentlig har rukket å lese det. Mm. Så er debatten over. Så jeg, altså sånn, hvis vi skulle gjort noe for demokratiet, så skulle vi jo sagt at vi legger det frem på fredager, og så kommenterer ingen på det før mandag, for eksempel. Mm. Sånn at alle hadde fått lest det, satt seg inn i det, og virkelig liksom tenkt litt over det, da. Mm. For når du leser det nå, så er det som slår meg at Jan Tore Sanner har skrevet den totalt sirkulære perspektivmeldingen. Altså, det er, altså, sirkulære argumenter er jo sånn som bare at han hele tiden så skriver han for eksempel at det er, problemet er at for få arbeider per pensjonist, dette skal regjeringen løse ved at flere skal i arbeid. Mm. Ikke sant? Og så har du da denne samme personen som nå, de har snart regjert i 8 år, og yrkesdeltagelsen har falt som en stein. Mm. Og andelen i offentlig ansatte har falt som en stein, eller har økt voldsomt. Mm. Mm. Sånn at liksom på, og produktivitetsveksten har vært elendig, og de har hatt x antall integreringsprogrammer, og de har ikke fått til noen ting, og den økonomiske veksten har vært kjempedårlig. Og i fjor liksom, så er, og alle økte forskjellene er liksom økt enormt, men i stedet for å gå inn på, hva er det vi ikke får til her? Hva er det liksom sånn, så kommer det bare en sånn perspektivmelding som er bare fjas, bare tøv, bare en sånn Jan Tore Sanners virkelighetsbeskrivelse, et sånn blikk inn i Jan Tore Sanners politiske hjerne da. Og Jan Tore Sanner er en enkel sjel, det er jo det dokumentet viser. Han er jo en vandrende klisjémaskin av en sånn internasjonalisme-liberalisme fra 90-tallet som er bare fullstendig passé. Og det blir da liksom en sånn, men det er det ingen som egentlig gidder å ta seg tid til å sette seg inn i da. Mm. Og det, han sitter og er finansminister, så når jeg satt og leser der, så tenkte jeg sånn, altså du skulle jo tro at det var en fleip, at en sånn fyr sitter og er finansminister, men det er jo ikke det. Mm. Det er sant, Jan Tore Sanner har masse makt, han. Erna Solbergs høyre hånd, og det eneste vi klarer, altså norsk politisk debatt er jo forfalt til en diskusjon om hvor mye oljepenger vi kan bruke. Mm. Men det å ta en, det å virkelig ta en prioritering eller noe sånt, det er jo helt, det er jo ingen som våger å vise til en prioritering. Ja, det er jo det vi har vært inn på flere ganger, at det var kutt i statsbudsjettet. Det er det jo ingen som nevner eller fronter eller har som en sak i det hele tatt. Og det var vel han der fyren fra Liberalisten som var her sist, han sa vel at den eneste regjeringen som har økt statsbudsjettet minst, det var Jagland-regjeringen siden 80-tallet. Ja, da førte vi jo. Altså demokratiets store problem er jo faseforskyvning. At stort sett alt vi nyter godt av i dag er resultat av beslutninger som ble tatt veldig langt tilbake i tid. Og alle beslutningene vi tar i dag vil bli først føles om veldig lenge. Mm. Så du har en sånn veldig spenn mellom når en beslutning blir iverksatt eller tatt, og før man ser resultatene. Du kan tenke deg reform av grunnskolen. Altså, hvor liksom, hva hjelper vi 8-åringene eller ikke? Det får vi jo ikke svar på før 8-åringene er ute i 20-årene og skal inn i arbeidslivet. Mm. Så du har en sånn super faseforskyvning hele tiden, og så kommer da denne perspektivmeldingen, så blir jeg bare sånn lei meg. For det er en sånn hva skal den være, perspektivmeldingen? Den skal jo være det som skal ankre oss opp og vise de langsiktige trendene. Egentlig så er det bare at de fremskriver masse trender, og det er jo den de hele tiden fremskriver, er en at vi lever lengre, samtidig som det fødes færre barn. Mm. Med resultat at det over tid blir færre arbeidstakere,
bak hver pensjonist. Og for å liksom, og på et eller annet tidspunkt da, så blir det et problem å finansiere pensjonssystemet, siden vårt pensjonssystem er langt på vei et sånt pay as you go, at det er liksom de som arbeider i dag som betaler for pensjonistene. Mm. Hele oljefondet er jo allerede brukt opp på forpliktelser til de som er i offentlig sektor allerede. Mm. Ikke sant? Så der er liksom... men enda viktigere enn... Jeg er nesten ikke så opptatt av budsjettbalanse, for det tenker jeg det er liksom... Det er grep man kan gjøre, og som man vil gjøre i en krise som vil spare masse penger. Jeg er mye mer redd for hva som skjer av at vi utvikler en sånn klientstat. Da. Du ser Victor Norman har vært inne i debatten om distriktene, og han snakker om liksom globaliseringens taper og vinnere, og så er han veldig opptatt av, som veldig mange blir, at man skal bruke skattesystemet for det her. Mm. Jeg tror det er mye, mye viktigere å ha fokus på å bruke fagforeninger og ordnet regulert arbeidsliv, sånn at folk liksom får en stolthet og en mening i det de gjør. Og det tror jeg er sånn kjempetøft under pandemien. Ikke sant? Jeg har jo, vi snakket om før du har begynt, at jeg har jo hatet den pandemien her. Mm. Men hvis jeg i tillegg hadde vært arbeidsledig, så hadde jeg jo klikket helt. Mm. Og da er du, og du mister så mye av selvrespekten og livsinnholdet da, gjennom jobben din. Mm. Hvis du mister den, i tillegg til at vi begynner jo i Norge nå, så har vi allerede fått et arbeidsmarked som er altså du kan egentlig dele det i tre da. Altså offentlig ansatte som har det veldig trygt og godt. Og så har du vinnerne i de private da, som har knapp altså det er mangel på kompetansen deres, så de kan ta seg veldig godt betalt. Og så er det alle de andre som er først og fremst konkurrerer med svette. Mm. Og de er samtidig de som da har minst å slå i bordet med konkurransemessig, er samtidig de menneskene som opplever mest konkurranse. Og da er du liksom, du blir, og det her skaper liksom problemer i mange. Det hadde vært mye lett å integrere ikke-vestlige innvandrere på arbeidsmarkedet hvis vi ikke hadde hatt så mange flinke polakker og litauere. Mm. Og det hadde vært enklere å integrere polakkene og litauerne hvis vi ikke hadde hatt så flinke somalere i den grad vi har det, for å si det sånn. Mm. Eller, og i tillegg da, hvis du har bare etniske norske unge gutter da, som først og fremst har svette å tilføre, så blir jo de supertapperne. Mm. Og når de da blir sinte, så blir jo det sinne deres, det er jo det eneste illegitime sinne. Vi lever jo i en tid hvor enhver gruppe sine skuffelser og forargelse skal tas på det største alvor. Mm. Ikke sant? Og vi skal bare anerkjenne det, fordi at vi som ikke er en lesbisk trebarnsmor, vi aner jo ikke hvordan det er å være det. Mm. Så vi skal bare holde kjeft og la henne snakke ut. Men den gruppen der, den er liksom stigmatisert på mange, mange nivåer. Da. Og det å liksom se vekk fra det sinnet, det tror jeg er å stemple det, det er jo det store sviket til Arbeiderpartiet. For det var jo dette sinnet som skapte Arbeiderpartiet. Mm. Det var det som ligger til grunnen for hele arbeiderbevegelsen. At man ville, selv om alt man hadde å tilby var svette, så ville man ha en kontroll over eget liv. Mm. Og så bare setter vi en sånn strek over det. Da. Og dette er sånne trender som vi ser. I dag så ser vi det sånn stykkevis og delt. Men over tid så blir det veldig tydelig hva det er, og det er sånn dette med ta de fallende fødselstallene, ikke sant? At det har vi sett liksom sånn langsomt, men vi har egentlig aldri gått inn i hva er det egentlig som skjer. Her har vi på den ene side et land som flyter av melk og honning, i hvert fall vi skal tro mye statistikk, og samtidig så vil ikke, eller får ikke til unge menn og kvinner å få barn da.
Og spør du dem på spørreundersøkelse, så er det veldig mange som sier at de vil ha barn. Og så ser du at det som har skjedd er at det særlig er det tredje barnet de ikke vil ha. Mm. Og så ser du nå alle disse indignerte damene da, som er så veldig sinte fordi at Erna prøver å snakke om det. Mm. Og det er jo en sånn, det er en sånn infantilisering av samfunnsdebatten. At man prøver å ta et eller annet problem, peke på en eller annen trekk, en utvikling. Og det er jo, altså jeg må jo si at hvis, altså hvis du mener at vi skal ha en, ta vare på kulturarven vår da, hvis du mener at, vi skal, at det er viktig å ta vare på vikingskip, mm. men du er ikke opptatt av om vi får nok barn til å liksom videreføre oss helt som land, altså det er jo helt, det er jo så inkonsistent at jeg har vanskeligheter med å snakke om det. Mm. Altså det er jo liksom selve, i hvert fall for de som har fått barn, da, så tror jeg det er åpenbart at det er der meningen med livet ligger. Da. Og det er de byggende gode verdiene, at det er og et samfunn som ikke klarer det. Og det er mange andre samfunn enn det norske som ikke klarer det. Så dette er et spørsmål som er mye større enn bare Norge. Mm. Dette er et sånt spørsmål for hele moderniteten. Jeg tror det handler om sånn vestlig selvrealisering. Er det så enkelt som det, eller er det kombinert lappeteppe med P-pillen og feminisme? P-pillen er veldig morsom, for at P-pillen satte kvinner fri. Mm. Altså du tar sånn 68-tradisjon, så var det en at endelig liksom, så kunne kvinner ha sex uten å risikere en voldsom investering, ikke sant, i å bli gravide. Og det samme da med abort, ikke sant, at du har liksom, du har hinder 1 og du har hinder 2. Mm. Men så tror jeg at P-pillen satte kvinner fri, men det man glemte med P-pillen var at den satte alfamannen enda friere. Mm. Ikke sant? At, for alfamannen kunne før så giftet han seg med den fineste dama på videregående eller på universitetet. Men hvorfor i all verden skal alfahannen gjøre det nå? Mm. Nå er markedet bare helt enormt. Markedet er jo enormt for en attraktiv mann nå. Mm. Ikke sant? Så alle, altså det blir, vi har jo gått ifra monogami til seriemonogami. Mm. Det er jo den reelle samlivsformen i Norge i dag. Det er jo sånn, det er ytterst få som er jomfru, som har liksom det som ideal eller noe sånt. Mm. Og i tillegg så har du da denne, og det er jo den velkjente sånn litt lett brukte menn, en lett brukt alfamann på 40, er bedre enn en delta på 30 da. For å si det sånn, for veldig mange damer. Ja. Så du får sånn, og det tror jeg ikke veldig mange feminister så komme. Mm. Ikke sant? For de har jo trodd på denne følsomme alfamannen som satt og snakket med dem før 8. mars-toget og hjalp dem å male bannere. Men han har jo koset seg som bare helvete, ikke sant? Det er liksom, altså hvis du ser på Trond Giske, ikke sant? Mm. Han er jo sånn erkeeksempel her. Mm. Og det er liksom, vi lever i en seriemonogam tid da. Mm. Men det fører jo naturlig nok til at det er mange menn som da ikke blir fedre. Enda flere enn før også, for det har alltid vært sånn at, er det ikke sånn, slenger ut, en tredjedel av alle menn får ikke barn også? Ja, før så tror jeg det var, nå tar jeg det bare fra huet, men jeg tror det var sånn røffelig før at det var en sånn 10-15% av alle menn ble ikke fedre. Ja, riktig. Og nå tror jeg det nærmer seg en sånn, en fjerdedel av mennene er ikke blitt fedre før de er 40, eller noe sånt nå. Og da skjer det sannsynligvis, kanskje ikke heller. Nei, og da har du sannsynligvis utviklet så mye vaner, vil jeg anta da, at du begynner å bli litt for sær, kanskje, til å funke i et parforhold, i tillegg til at du har, og alle anførerne her, da, altså jeg tror politiske bevegelser, det tror jeg det smarteste, som man gjør er for å liksom ta en og få roet ned et politisk opprør, er jo å internalisere lederne deres og gi dem ansvar. Mm. Da roer de seg ned. Men liksom, de mennene som kunne snakket om det her og formulert seg her, eller virkelig gjort dette til en bevegelse, de har det jo som plommen i egget.
De bader jo i kvinnfolk, hvis de vil. Og, ikke så? Og det vil jo mange. Men, men da, og så får du da den andre, ikke sant? Altså, de blir jo en sånn, det blir jo noe litt sånn teit ved det. Det blir litt den der mannen som offer, ikke sant? Og det er... Det er vel noe, ingenting som er mer patetisk enn det. Nei, det er patetisk. Alle menn hater det, og, og du vet at det skal du ikke være, og så skal du snakke om. Så jeg tror det er den store X-faktoren her, fordi at det, det finnes jo ikke noe land i verden som har bedre forhold for at kvinner skal bli mødre i arbeidslivet. Det kan sikkert bli bedre. For jeg tror også at kvinner har en sånn... Det som jeg tror er kjipt med kvinner er det at, for å tenke på min mor til min, mine barn, da, hun var jo en sånn super karrierekvinne, veldig fokusert, og det var liksom bare det som betydde noe. Vi skulle dele 50-50 på alt, og jeg gjorde jo som det moderne menn gjør, for å få tak i en sånn dame, at jeg sa jo ja til alt sammen. Ikke sant? Det er, ja, ja, kjære, vi deler. Ja. Ikke sant? Jeg er moderne, og jeg vasker med glede for deg. Min kjærlighet fyrer opp denne støvsugeren. Og så kommer jo ungen, ikke sant? Og da, er jo, da skjer det hos henne som det skjer hos veldig mange kvinner, at hun sier at min fødselspermisjon, min, ikke dele, ikke du, du holder feil, du gjør feil, ikke sant? Sånn at kvinner er jo, menn er jo mer, og nå er det litt sånn, nå snakker jeg generaliserende, men det må man jo for å kunne snakke, så tror jeg jo at kvinner skifter veldig gjennom livet da. At jeg tror den, det treffer kvinner voldsomt, det her å bli mor, og det du så det med det, hvis du så det innlegget til hun Line Oma, hun som hadde fått tungen, hun skrev et innlegg her, det var hun som varslet om at Trond Giske hadde prøvd å... kvele henne med tungen, og hun skrev en sånn, nesten en sånn prosa lyrisk om hvor jævlig det var å bli mor, og hvor tøft det var, og hvordan hun følte et krysspress fra samfunnet. Og det, er, det var veldig mange som ironiserte over det innlegget hennes. At litt sånn, herregud, liksom, har, men samtidig så må jeg jo si at jeg skjønner jo det sjokket der. Altså, om jeg ikke skjønner det, så vet jeg i hvert fall at det finnes, og det tror jeg er kjempetøft med det å være kvinne. At, så du får da på den ene siden der at du i løpet av et svangerskap og en fødsel, da, så får du kanskje snudd 180 grader på perspektivet ditt, og du går ifra å være en karrierejeger da, til å liksom plutselig føle at barnet mitt er det viktigste. Og, det blir, og den treffer nok veldig mange kvinner veldig tøft. Og da... Og da er det klart at da er det veldig vanskelig å si hvis du er i advokatbransjen som blir trukket fram. Med liksom, ikke sant? Du er hjemme, du får det barnet, og så skal du da tilbake på kontoret. Og der er det gutter som er akkurat like smarte som deg, men de jobber konsekvent 5 timer mer enn deg om dagen. Og de ligger ikke om natta og bekymrer seg for nattevåk og ammetåke eller noen ting. Og de har, altså, så du får en sånn... Vi har skapt der, det var en som sa, jeg husker ikke, det var en feminist som sa at problemet med feminismen var at vi ikke har tenkt på morsrollen. Og det synes jeg var godt sagt, men jeg tror også problemet med feminismen er at de har ikke tenkt på farsrollen. Altså den, og den tror jeg er hele, dette er jo hele livets salt, ikke sant? Det er jo liksom spillet mellom kvinne og mann. Og så er det jo en sånn, det er jo en helt fascinerende tid vi lever i, for at vi lever i en tid hvor som på ene siden er blitt veldig fri, men samtidig så er den ekstremt ortodoks. Da. For eksempel så vet jo alle at det er ekstremt store forskjeller på kvinner og menn. Ikke sant? Forestill deg bare at du samler gutta din kompisgjeng på fredag for å se på fotball, og dere sitter der, og så kommer dama di inn i rommet. Ikke sant? Altså det skjer jo liksom, det er som å skru på en bryter, ikke sant? Du har fått litt østrogen tilført. Og det samme er det hvis din kjære har en venninnegjeng, og så kommer du. Ikke sant? Altså nå er det en helt annen type fisk i dette akvariet enn det det var meningen. Ikke sant? Altså all fisken svømmer annerledes etterpå. Men det skal vi ikke kunne si. Fordi at og det er det jeg tror er sånn vanskeligheten med språk og samfunnet vårt, at vi sier utifra at alt har samme verdi,
alle er like viktige, alle har stemmerett, så klarer vi ikke å legge noe annet i det enn at da skal også alt bli likt over tid. Mm. Altså, men hvis det finnes store forskjeller, og det gjør det jo, og vi slipper disse populasjonene fri, så vil de ende opp på veldig forskjellige steder. Men er det ikke sånn, tilbake til advokat-aspektet, det er sånn, det er jo, fokuserer man ikke fryktelig mye på de her mannfolka som er, de er veldig få, men de er ekstreme, og skal til toppen og gjør det for enhver pris, da. Altså, de blir, er det ikke sånn at man ser at veldig mange kvinner som er i det der karriereløpet, spesielt i advokatbransjen, som blir trukket frem, sånn Jordan Peterson hele tiden og sånn, Så finner du gjerne ut når de får barn at jeg er ikke interessert å bli med i det kappløpet her, at de da, fleste går ikke til toppen, og det er liksom hovedgrunnen til at de ser ikke grunnen til at de skal bruke så ekstremt mange timer på kontoret, at de ser verdien av å faktisk bruke tid på familie, men er det blitt et luksusproblem da, at de må kunne trappe ned hvis mannen deres tjener nok penger? Nei, jeg tror når det gjelder, det ene er at jeg synes fenomenet blir, nesten all samfunnsdebatt i Norge er jo sånn øvre middelklasse debatter. Mm. For de fleste så er jo det å liksom være inne i det hamsterhjul-konkurransen i et stort konsulent- eller advokatselskap er jo liksom egentlig noe man ikke har noe forhold til. Så det får, som likestillingsspørsmål, så er det sånn helt vanvittig overdimensionert versus stillingen til innvandrerkvinner i Oslo. Ikke sant? Altså, det er jo ikke tvil om hva som får mest spaltemeter, men liksom hvor i viktighet så er det jo helt vanvittig ubetydelig. Ikke sant? Det er jo smarte, flinke jenter som spiller et feministkort da, for å komme litt lenger frem i partnerkøen, fordi de med rette føler at nå må de bruke mer tid på noe som de konkurrerer med slipper. Og det er jo ikke sånn at masse våkenetter gjør deg flinkere i skatterett. Ikke sant? Det er sånn funker ikke verden. Og det andre er jo denne her at i sånne, at det er forskjeller på kvinner og menn, da, sånn at hvis man slipper oss fri, så blir det, jeg tror jo for eksempel at menn har en monomani da, hos mange menn. Hva betyr det? Altså opptatthet av en eneste ting, en sånn evne til å fokusere. Altså god gammeldags nerding. Ja, nerding, ikke sant? Og det tror jeg det er flere menn som har, og det tror jeg også, jeg føler at jeg har det i ekstrem grad, da. Mm. At jeg kan virkelig sånn gå inn i en sånn zone hvor jeg bare tenker på en ting, og jeg tror liksom, at der har jeg en sånn stor fordel i forhold til veldig mange kvinner, så her selvfølgelig så er jo dette her snakk om, så er ikke dette snakk om absolutter, og det finnes sikkert kvinner som er mer monomane enn meg. Mm. Men her snakker vi om statistiske størrelser og overlapp, og hvor mange som er sånn. Mm. Og der blir liksom, det blir litt sånn, det var som en, jeg tror det er Karl-Erik Kvall som sa til meg at han hadde hatt en klasse hvor han en gang sa at menn har større føtter enn kvinner. Og det ble oppfattet som provoserende. Men det her med forskjell mellom menn og kvinner, er ikke det ytterst få som mener at det ikke er særlig forskjell mellom menn og kvinner, men at det er en veldig eksponert, høylytt gruppe som står veldig hardt på det her? Ja, men det som er morsomt er at på den ene siden så har vi det private rommet, hvor alle vet at det er forskjell. Ja. I et vanlig middagsselskap, i en familie, i samtalen. Men så er det da i den offentlige samtalen, hvor det er helt uhørt, ikke sant, å si at det finnes, fordi at det som finnes av forskjeller skal ikke bety noe, ikke sant, altså det skal egentlig ikke gi seg utslag i noen ting, for at enhver statistisk forskjell mellom gruppene i form av lønn, yrkesrepresentasjon og sånt noe, det er et eksempel på manglende likestilling. Det er liksom det eneste. Mens når det kommer til stykket, da, så er det jo masse biologiske forskjeller, og det vil resultere i forskjellige grupper imellom. Men vi har en sånn,
Det er derfor vi har skapt en sånn industri, og det samme vil jo få på kulturfeltet, at hvis det er kulturelle forskjeller mellom nordmenn og eller etniske nordmenn og noen innvandrergrupper i større eller mindre grad, så vil de forskjellene over tid gi ulike resultater. Ikke sant? Jeg tror for eksempel hvis du ser på de vellykkede innvandrergruppene til Norge, da, ikke-vestlige, sånn som vietnamesere eller tamiler for eksempel, så er det jo klart at jeg tror det er veldig mye med kultur å gjøre der, versus de som ikke lykkes i stor grad, somalere eller irakere for eksempel. Altså det er en kulturell forskjell her, som er, og som ikke er rasistisk. Det er ikke noe sånn at hudfargen til tamiler minner mer om etniske nordmenn enn det irakere gjør. Ikke sant? En iraker kan fort passere som en italiener eller søreuropeer. Men vi får en sånn industri da, som det er ikke forskjeller, og så er det faktisk forskjeller, og det vet egentlig alle, men vi tør ikke si det. Så vi lever i en sånn ekstremt løgnaktig tid da. Og det tror jeg alle egentlig er klar over. Alle vet det, eller i hvert fall hvis du er litt sånn oppå. Problemet er bare at du kan snakke om dette, men da må du gjøre det med det folk sier er innestemme. På en sånn akademisk, ikke-provoserende, lur måte i de riktige fora. Og det er jo særlig sånn akademikere løper rundt, ikke sant? Med nødvendige prefiks, at jeg er ikke det, jeg er ikke. Ja, ikke sant? Og liksom definere det, og gjerne legge inn, liksom, ikke sant? Og innimellom så må du da passe på å komme med det riktige sparket, ikke sant? At du tar avstand fra Trond Giske, du synes Hege Storhaug er klissgal, og du flirer godt av Kjetil Rollnes. Altså at du har liksom, og så kan du da sånn at du spiller koden, så du har en sånn, vi lever i en sånn veldig sånn sleip tid da. Føler du at du må gjøre det selv i din argumentasjon når du skriver ting eller på Facebook eller hva enn det måtte være da, at du må liksom spille litt spillet selv? Du gjør det ikke, jeg føler ikke du, eller gjør du det nå for eksempel? Jeg er jo litt mer den der, jeg føler jo litt at loddet er litt kastet for meg da. Og så er jeg veldig heldig i den forstand at nå klarer jeg å tjene mine penger på annet vis, og så kan jeg bruke mye tid på å være forfatter eller stand-upper eller være her og bare kjøre på. Og så tenker jeg også at jeg blir så gammel, jeg er blitt 47. Og da er jeg litt sånn der, hvis det er en ting jeg alltid har tenkt om meg selv, er at at jeg ikke gidder å være feig. Og så er jeg ikke sånn, jeg er jo ikke inne i det, jeg er jo ikke med på det hamsterhjulet i den forstand at jeg trenger det. Og da føler jeg i hvert fall, lyst til å snakke rett ut da. Også for at det skjer jo så mye mer spennende da. Det er så mye mer effektivt. Du kommer videre. Og det er jo sånn jeg føler med sånne ordgyteri-dokumenter som perspektivmeldingen. Det er bare tøv. Ikke sant? Han kunne bare komprimert alt sammen, kunne han komprimert til en A4-side, og der kunne det bare stått, vi får færre og færre barn, vi lever lengre og lengre, og vi har tatt inn massevis av innvandrere med lav arbeidsdeltagelse. Nå skal vi dessuten ha karbonutslippene i null innen 2050. Det er liksom greia. Og så kunne man da begynt å diskutere, hva gjør vi her? Hvordan får vi det ordentlig til? Men i stedet så bruker han da masse ord på å si at løsningen er få flere barn, få innvandrere i arbeid, flere må jobbe, og dessuten skal vi ha et grønt skifte, slik at karbonutslippene er i null i 2050. Og det er en utfordring. Ja, det er en utfordring, men regjeringen tar det på største alvor. Og så sitter vi da og nikker til dette totalt vakuøse ordgyteriet.